fredag. Det ble sesongens første tap i Askerhallen i dag. Hvordan var kampen oppsummert for deres, fra deres side? Vi slipper inn to lette mål i starten av andre perioden der, og så klarer vi ikke helt å finne rytmen til å slå tilbake. Det er jo mye spill i undertall, men bra undertallspill, ikke noe som kommer inn der. Ja, det er undertallspillet vårt, det var som du sier veldig bra i dag. Det synes jeg vi skal ta med oss videre. Samtidig så må vi få litt mer rytme og flyt og flow i spillet vårt, sånn at vi kan skape noen flere sjanser når vi vinner pucken. Det var veldig mye feilpassninger fra begge lag, ble litt rotete kamp til tider. Hvordan er det å skulle prøve å snu kampen når dere svinger sånn som de gjør? Først og fremst så må vi ta mer ansvar i vårt eget spill når vi vinner pucken. Slå et bra førstepass sånn at han som tar imot pucken kan komme i fart og kan prøve å skape noe til neste mann igjen. Og så får vi komme samlet som den i fart og prøve å få noen bra avslutninger. Det var mye, mye bra spill på slutten. Tar ut Søberg tidlig og kjemper på. Ja, det var noen sjanser der, men samtidig så synes jeg vi kunne klart å skape litt mer trykk på målet til Frisk. Og hadde vi vært litt mer desperate, så tror jeg vi skulle klart å trykke inn en scoring på slutten her, men det var vi dessverre ikke i dag. Så det var bare å være litt mer desperate fra start mot Sparta på tirsdag? Ja, i hvert fall prøve å gjøre litt bedre ting med pucken når vi vinner tilbake den, så tror jeg vi skal ta 3 poeng på tirsdag.